dag alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn Fredrik, og i dag så jeg tilbake inne på Hypixel da, og spiller Skywars, så da tar vi bare å kjøre på. Så jeg synes det er kjempeartig at dere digger Skywars på kanalen, for jeg synes Skywars er en superartig gamemod som jeg stortrives med å spille. Og se der, allerede nå så har vi fått et utrolig bra armor, pluss en ekstremt bra bue. Å herregud, jeg bare kjenner, jeg gleder meg allerede til å komme i gang med matchen her, til å komme skikkelig inn igjen. Ok, skal vi se om vi klarer å bygge oss over til en kompis som er på andre siden nå. Skal vi se, han ser, han er litt sånn lur. Han har noen enchante ting, Han der, to, skal vi se, der, han får ned det, Der er han oppgått det, ja, bare hopp ut kompis, bare hopp ut. Også nummer to, får vi Sequoia til et overkill, gjør vi det. Du har bare lærtidsmøtt, vet du. Du har det. Skal vi se. Jeg vet at du er lur. Jeg vet det, kompis. Kom her, kompis. Kom hit da. Der, ok, nå kom det an. Der, han har ikke en sjans. Snakkes da, kompis. Herregud, han har ikke en sjans. Eller tok han ut enkelt og greit. Kjempekult, altså. Så fett. Skal vi se, vi får ikke en ting gjennom dem. Det synes jeg er så veldig kult. Kan vi ta combiners fra den, eller? Sånn. Ja, kjapt med storsverd. Åh, så bra. Så nydelig. Der, fiskesang, det kan vi faktisk ta med. Vet egentlig ikke hvorfor vi trenger å ta det med. Vi trenger egentlig å ta det med, men jeg tar det med uansett, for det kan jo være kjempegreit. Allerede nå så er det igjen tre spillere. Folkens. Allerede, altså, hallo i luka. Allerede gikk det så fort. Og skal jeg, da har vi noen XP balls, og vi har poison. Den kan vi ta og bruke faktisk. For nå så jeg, det sprang en spill bort fra her. Der så han. Skal vi se. Der, sånn. Ok, han ble faktisk poisonet også. Kjempebra. Oh, han spiste apple. Hvilken sverd har han? Nei, hvilken bue har han, mener jeg. Jeg har power 3. Hva er det han har? Det er det som er så spørsmålet. Oi, der skjønner bak, tuller du med meg. Åh, så kom han bak meg. Åh, herregud, tuller du med meg. Jeg var ikke klar over at han kom bak meg. Ok, så da er vi tilbake på et map som jeg ikke har spilt på en god stund. Og det er det der svære mappet her. Jeg tror det er Lantis, hvis jeg husker riktig. Jeg tar meg bare absolutt aller siste her. Jeg skulle ha et kit som jeg kunne ha fått en øks. Så når jeg hadde den da øksa, så kunne jeg bare ølert kistene og få absolutt alt sammen. Skal vi se, han får ikke lov til det der, altså. Det er jeg som skal ha alle kistene, og da får han ikke lov til det her. Det er ikke noe mer her. Nei, det er ikke det. Ok, herlig. Super dupert. Sånn, vet du. Da kan vi bare ta på oss armoret. Vi har... Ok, det blir spennende. Vi har faktisk ikke en chestplate. Og når vi ikke har chestplate, hva skal vi gjøre da, si? Da får vi i hvert fall ta og enchante alt det vi har. Unbreaking, fire protection. Æsj, vi får jo bare dritt, jo. Dette er jo bare tull. Power 1, ok, det er greit da. Power 1 bue, helt greit. Men, altså, vi kan ikke dra i combat hvis vi ikke har en chestplate. Det fungerer ikke. Altså, vi drar ikke ut i krigsfeltet uten en maskingevær, liksom. Men vi får protection, ok. Ja, supert. Da fikk vi chestplaten. Supert, allerede i første siste da. Det er jeg veldig, veldig glad for. Sånn, og så nå er jeg litt sånn lurefaks, for det er alltid en liten luring, så jeg springer opp her. Jeg drar opp, tar stigen opp hit nå. Det skjer også en annen fyr i øra, så han vet om også plassen der. Og han har masse TNT, han, vet du. Og hva skal han med det, sier? Det får vi ikke lov til. Det er bare å prøve deg, kompis, Skal vi se, der skal du, ja. Hvorfor drar du dit? Nei, det får ikke lov til det, Ja da. Så herlig. Siste bare et god napp, så er det greit. Han fikk ikke lov til det der, ass. Han gjorde ikke det. Beklager. Og vi hadde faktisk projectile protection, så det vil si at armor vres, det tåler jeg faktisk. Se her, da. Smart. Sånn, og hva kan bytte ut? Vi kan bytte gjennom her. Og så har vi fulgt iron, sharpness 1 sverd. Det hadde jeg fra før av. Ja. Nei, men oi, sånn. Oi, i alle dager du. Hallo, du. Der, ja. Kom igjen. Ikke vær... Åh, ja, han datt ned! Han feilet! Han datt ned på det der. Åh, så moro. Åh, herregud, da er det fire spillere igjen. Vi er fire spillere. Skal vi se her nå. Så lenge ikke blir backstabber som jeg ble forrige gang, så er jeg ganske happy. Jeg ser han der, altså. Du, jeg ser deg, kompis. Åh, ok. Skikkelig han luringen her, da. Han her er skikkelig lur, da. Den kommer han til å vite på hvor jeg er, da, hvis han gjør det her. For jeg kan gjøre det samme tilbake.
der tok han. Jeg tok han selv rett gjennom. Han prøvde å være lur mot meg. Han prøvde å ta meg ut med å sette lava, og så får han fram pilene. Men så tok jeg han ut på samme måte tilbake. Det trodde jeg han hadde tenkt på. Det tror jeg så absolutt ikke han hadde tenkt på i det hele tatt. Her også har vi enda en ny person. Da skulle jeg så gjerne hatt mer piler, altså. Skulle han det. Spise siste godnapple. Sånn, ja. Og så går vi over. Nå kjører vi. Nå kjører vi, vet du. Vi kjører. Skal vi se. Jeg ser at du har en fiskekonsje. Jeg gjør det. Der, ja. Det der visste han ikke, vet du. Han visste ikke det der. Han prøvde å ta meg ut. Oi. Selvfølgelig. Åh, hvor glad jeg blir. Herregud, for noe artig. Det skal jeg, folkens. Skywars, det er så artig å spille. Herregud, det er så artig å spille. Tilbake på et map som jeg aldri har spilt før. Jeg har ingen annen på hvilken map her heter. Men se på rampen, da. Dette var jo superkult map. Og i alle dager så mange fiskesanger. Tror jeg aldri har fått det før. Power 3-bue. Yes! Da snakker vi. Da snakker vi god business. Sånn. Der. Supert. Hva mer har vi? Ja, det er her vi skal ned for å få tilbake tak i den siste da. Og det skal vi. Der, vet du. Herlig. Da kan vi begynne å fighte, kan ikke vi da? Du har en chestplate som jeg egentlig vil ha. 9 HP allerede. Du merker jo at den her er oppe, da. Du merker jo det allerede, at den bor. Så tilbake på det mappet som jeg ikke hadde spilt før. Det var dette her stilige mappet her. Jeg trodde jeg kom en gang til midten heller på mappet her. Men det skal vel ta oss og klare omgangen her. Det er Swiftene skal den her, ja. Det er det. Supert. Så når jeg ikke datt ned, så er jeg veldig, veldig happy for det. Sånn. Der, der og der og der. Lava. Så bra. Så bra. Sånn. Organiser litt randet, og så prøver jeg å komme til midten. 1, 2, 3. Skjære. Speedbuilding deluxe, da. Swiftene og speed. Da snakker vi. Og der er over. Herlig. Jeg tror vi er den første som er over. Der, ja. Sånn. Herlig. Power VBA. Sånn, da. Nå kan vi ta den ut. Vi kan prøve å ta den ut. Der, ja. Kom igjen nå. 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 Supert. Så bra. Skifter bare. Skifter enkelt og greit. Sånn. Og så må vi ta og prøve å skytte den der. Kom igjen nå. Han går ut. Han datt ut. Han må datt ut. Han må datt ut. Han må datt ut. 4,5 opp igjen. Det er så nærme. Havnepilla. Åh, yes, yes, black sniper chestplate. Nydelig. De har ikke en sjans mot meg. Nei, nei, chestplaten min, chestplaten min, chestplaten min. De har ikke en sjans mot meg når jeg har så OP chestplate. Åh, hjelm. Vi skal ha black sniper, black sniper. Åh, nydelig. De har ikke en sjans hele gangen her nå. De skal ikke ha en sjans heller. Prøv da, prøv kompis, prøv da. Kom da. Kom da, kompis, kom da. Jeg har så OP ting, jeg har så bra ting, jeg har så OP ting. Jeg har så på ting, og nå er jeg ikke på dere i bilen du ser. Du ser hvor mye han der ville trekke meg. Altså, de har ikke en sjans heller. Skal vi se, han der kan skyte meg den her, gjør ikke noe. Jeg er så nervøs, jeg er så nervøs. Jeg er så nervøs for å skjønte dette ut. Jeg vil ikke dette ut hele tatt her, vet du. Men problemet er at de her har ikke en sjans med dere, vet du, fordi jeg har så bra mål. Ja da, ja da. De blir terget, og de har ikke sjans, de har ikke sjans. De har ikke sjans, de tar ikke noe liv av meg heller. Den tar ikke liv. Den tar ikke noe liv av meg, eller? Den tar ikke liv av meg, eller? Det er helt sykehus. Den har ikke en sjans til folk bare døve. Så moro. Herregud. Så jeg bare... Så utrolig artig. Den har ikke en sjans. Den bare døve. Jeg har... Skal vi se hva slags kjøstbøt har jeg nå, egentlig? Dette må jo være ultimate OP-kittet. Prediction IV på hjelm, Prediction IV på chestplate, ingenting der. Det er Prediction 2 og Fire Prediction V. Se dere her. Helt galskap. Helt galskap. Helt galskap. Sånn. Jeg bare tar vekk absolutt alt av det som gjenstår av flamme her. Åh, se der, ja. Der har vi Lurfax. Skal vi se. Skal jeg prøve å bruke en sånn igjen? Nei, vet du. Nå. Nei, da kompisen her, da. Åh, hvordan han skyter meg vekk. Han, i alle lager. Hvor langt han klarer å få meg vekk. Det er magisk, ass. Må jeg bare si. Du, det er hull her. Det er et hull der. Det der kunne vært avgjørende, ass. Det der kunne vært skikkelig avgjørende. Det er to igjen. Det er meg mot dere der dame her. Ah, tuller det. Sånn, går tilbake jeg. Der, ja. Nydelig. Hva
hva vi sier? Hva vi tror? Artig, eller? Hæ? Er det moro eller ikke? Fy flate, hvor artig det er det. Dette er jo stenartig. Dette er jo dritartig. Dette er jo supermorsomt. Åh, jeg blir så gira. Da tar vi det siste versen her nå. Dette er avgjørende. Jeg tror strategien at vi bare prøver å komme oss til midten med en eneste gang for å få de gode tingene i midten. Det eneste jeg trenger, det er en chestplate. Ok, som jeg ikke får her. Da må jeg springe ned veldig kjapt. Sånn, trikset med Skywars tror jeg egentlig det er å være kjappest mulig over. Der vet du, ok, eller så må vi bare gjøre sånn som jeg, bare fokusere litt for mye på å få de gode tingene på sånn er starten her nå. For folk bruker veldig, veldig lang tid på starten, og det kan forhindre dem med veldig masse egentlig. Nå ser jeg at den der prøver å komme seg over. 1, 2, 3, bare sånn at du ikke har noe egg, det har du ikke, heller ikke. Ok, kjempebra, da kan vi prøve å komme oss ut liten for å få... For eksempel den her. For eksempel. For eksempel, sier jeg bare. For eksempel. For han har ikke en sjans nå. Han har ikke en sjans. Jeg har fire respect på svaret mitt. Han har ikke en sjans. Jeg trenger leggings. Gjør jeg. Leggings er en ting jeg trenger nå. Da har jeg vært uslåelig. Skal vi se, og leggings fikk jeg ikke da. Det gjorde jeg ikke. Men jeg fikk noe annet bra. Det gjorde jeg. Men leggings, vet du. Det er det jeg trenger nå. Da er jeg uslåelig. Sånn, fin stil her jeg også. Fire respect på svaret. Da blir jo folk superredd. Og da vil de ikke fighte meg noe heller. Når jeg har fire respect. Skal vi se, nå skal jeg komme bak den der. Jeg skal komme bak igjen. Eller skal han der prøve på... Nei, ok, han skal ikke det. Ok, nå skal jeg komme bak igjen, så skal jeg ta han ut. Så skal jeg ta han ut. Ha det, kompis. Nå har ikke du en sjans. Nå må du bare springe over. Spring over, du. Gjør det. Sånn, ja. Han er feg, ass. Han er skikkelig feg, ass. Han tør ikke, eller? Der, da. Vil du komme over, eller? Vil du gjøre det? Ja, så bra. Så bra. Der, ja. Åh, det var nemlig for å dunke meg ut. Det var nemlig for å dunke meg ut. Åh, fy flate, jeg var sikker på han kom til datten her, men det klarte han ikke. Skal jeg se, nå er det han der sin tur. Leo. Nei. Ikke lov. Skal vi bygge deg inn nå? Bygge deg inn. Der da, i lava nå. Nydelig. Da snakket vi. Ha bra, kompis. Ha bra. Han har sikkert noe, han drukker fire resistance her til nå. Han har sikkert gjort det. Jeg har ikke noe å si på den hele, vet du. Ta han ut. Der da, kjempebra. Det er bra du følger med. Det er bra, kompis. Det er kjempebra. Se her, vet du. Ja da. Han har en protection i varmt, ja. Han har mye liv, da. Han har hatt veldig mye liv, også. Hadde han. Fy flate, han har mye liv. Han har hatt veldig mye liv, også. Sånn. Der, nå må jeg bare springe. Jeg tør ikke det her, nå må jeg bare springe. Jeg har slitt liv igjen. Jeg må bare springe. Jeg må bare ta og springe, ettersett. Så jeg setter ut bare en labøtte her, da. Nei, ikke. Fredrik. Jeg tror jeg rett og slett stresset alt for meg, for det der gikk jo helt skjevent. Det der gikk jo helt rasseplatta. Men i alle fall, hvis du likte denne her, så hadde det vært kjempekult om du kunne ha klikket en tommel opp innom, ta gjerne og kommenter, så må du ta gjerne også abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det før. Ta gjerne og følg meg på Facebook, Twitter, Facebook, Instagram og Snapchat. Du finner linka i beskrivelsen, så får du ha en fantastisk fin dag videre, så snakkes vi i morgen med en ny video, ok? Ha det bra.